Velkommen til Web og Media, ID 101. God morgen, god morgen. Vanligvis så pleier jeg å starte kvart over åtte. Og så når du liksom har kommet inn i rytmen, så pleier jeg å være snill og flytte det til kvart over ni. Men i år så var jeg snill med en gang, så jeg håper dere setter pris på det. Jeg heter Hans Nordhaug, og jeg er ansvaret for det kurset her. Jeg er studieleder på IT, og jeg er studieleder på bachelor i logistikk. Så dere må gjerne stikke innom hvis det passer, og prate om andre ting. Så skjønner jeg det at det er noen økonomistudenter her, og det er kanskje noen idrettsstudenter og sånne ting. Og de må gjerne stikke innom de også, men jeg er ikke sikker jeg kan hjelpe dere så mye med studiene. Web og media er jo et sånn flott kurs hvor det ikke er eksamen. Og mange av dere setter sikkert pris på det. Og det er greit for meg, men jeg håper at dere kommer hit for å lære noe. Og at dere faktisk jobber med det kurset her også, gjennom semesteret. Og tilegner dere to ting. Det ene er ferdigheter, tekniske ferdigheter. Og det andre er forståelse av en del lover og regler, hvordan ting fungerer på nettet. Altså det som ville vært pensum i en vanlig lærebok. Og det har vi ikke. Så pensum i det kurset her, det er selvfølgelig forelesningene mine. Og de tingene som jeg har listet opp av ting som dere bør lese på nettet. Hvis ikke så ligger jo mesteparten av det her beskrevet av mange andre. Mesteparten på engelsk og noe på norsk har jeg funnet til dere. Men det er liksom en sånn avtale mellom meg og studenten i det kurset at det blir himla mye mer gøy da. Hvis dere gidder å jobbe litt. Og det her er 7,5 studiepoeng. Og dere vet at en full arbeidsuke det er 30 studiepoeng. Og en full arbeidsuke er 40 timer. Så hvis vi deler det ned, så er det 10 timer i uka på det her. Det er kanskje litt i overkant. Men hvis dere bruker 8 da. Det vil gå litt i rykken opp. Noen ganger så er det kurset er kjempeenkelt. Andre ganger er det vanskelig. Ja, det kommer, jeg skal kjøre en introforelesning, så jeg skal stoppe nå, for der står det sikkert alt det jeg hadde tenkt til å begynne å si. Fronterommet ser sånn ut. Og i det rommet så er det ikke så veldig mye spennende grunn. For moros skyld så har jeg lagt inn en lenke til timeplanen der, for de som glemmer når det er forelesning. Det viktigste er den ene tingen i venstremenyen der, som er innlevering. Og det er egentlig det eneste vi bruker fronter til å ta innlevering av obligatoriske oppgaver. Alt det andre legger jeg utenfor fronter, fordi at det skal være tilgjengelig for alle, og fordi at fronter er et dårlig system. Så det betyr at den lenka der, hjemmeside på kursinfoen, det er på en måte den magiske. Og da kommer det opp en ny side. Dessverre så har den fortsatt det gamle designet til høyskolen. Jeg skal prøve å fikse det i løpet av uka. Vi får se. Nedover her så er det alt det dere trenger. Nytt av i år er at vi prøver med en Facebook-gruppe. Og det er en mening at dere skal prøve å hjelpe hverandre. Men jeg dukker opp av og til, ja. Det betyr faktisk så. Ja, jeg sjekker Facebook par ganger daglig i alle fall. Så hvis dere virkelig kjører dere fast, så får dere sikkert litt hjelp av meg der. Men litt av poenget at dere skal klare å hjelpe hverandre. Og det gjør dere som regel. Det er alltid noen som klarer å finne en løsning. Ellers så ser dere at det ligger en plan her. Som dere kan ta på og se på. Så ligger det noe som heter pensum. Det kan du jo gjerne klikke inn på. Kanskje jeg gjør det litt senere, jeg gjør det ikke akkurat nå. Det er i hvert fall noen lenker som dere kan følge. Og så i tillegg, bare for å gjøre det her litt rotete, jeg er enig at det blir litt rotete, men det er i hvert fall på samme sida, så ligger det en blogg. I den bloggen så publiserer jeg de obligatoriske oppgavene. Men jeg publiserer de også i fronter, så for de av dere som vil liksom bruke fronter for å overvåke frister for innlevering og sånne ting, så ligger alt der, slapp helt av. Men det er i hvert fall der de kommer. Og den er faktisk ikke så skjult som den ser ut til. Ja, semesteret er vår 2014. Vi har en hjelpelærer som heter Lars Rødahl. Hvis vi er heldige, så kommer han innom i dag.
Hvis ikke så treffer noen av dere han på fredager hvis dere velger å gå på hjelpetimene da. Ja. Hvis dere ser videre nedover på frottenskia her, så ser dere at ja, den meldingen som dere alle sammen har sett, som at det er første forelesningen, det har dere fått med dere. Det her vinduet her, det er faktisk det som blir publisert i bloggen. Så nå ser dere at det har kommet to ting der. Det ene er en velkommenmelding som noen allerede har lest, helt fantastisk. Og så er det en obligatorisk oppgave som er publisert allerede. Den er ikke lang, så det går bra. Ta det med ro. Men poenget mitt er at selv om jeg ikke bruker fronter, så kan dere fortsatt gjøre det. Dere kan finne ressursene stort sett derifra. Ja. Så alle forelesninger jeg holder, de ligger ute på denne hjemmesiden på Kursinfo. Så nå tenkte jeg at jeg bare skulle dra igjennom den. Så tar vi litt spørsmål etterpå. Og så skal jeg vise en liten ting som dere skal gjøre. Den har jeg faktisk på teip fra tidligere. Hvis dere la merke til den lenka der hvor det står videohjelp, så er det noe som jeg har tatt opp fra tidligere år. Forskjellige ting som kan være vanskelig å gjøre. Og den første biten der som heter oppsett av Filezilla, det er det vi skal gjøre i dag. Jeg kommer til å vise det en gang i forelesningen, men hvis det går for fort, så kan dere se det om og om og om igjen. Og det er jo selvfølgelig fryktelig kjedelig, men det kan dere gjøre hvis dere har lyst. Ja. Ja, det virker som målet mitt med det kurset er at dere skal jobbe. Og det er selvfølgelig et edelt mål. Men målet er selvfølgelig at dere faktisk skal beherske den teknologien, som altså er webpublisering, og vi bruker Drupal som plattform. Noen har hørt om WordPress, og noen har hørt om Joomla, men vi bruker Drupal. Drupal er vanskeligst, så det betyr at får dere til Drupal, så får dere til hva som helst. Og det betyr også at hvis dere lærer dere Drupal, så kan dere lage hva som helst. Av store og ordentlige ting. Nå skal det jo sies at WordPress virkelig kan gjøre mye rart ennå. Så det er ikke sånn jeg skal ikke disse WordPress, men vi bruker Drupal i alle fall. Det kommer en liten liste over ting som vi tar opp. Og da er poenget at vi prøver å diskutere alt som har med å lage, publisere innhold på nett. Alle de tingene som er viktige hvis man driver et nettsted, om det nå er en interiørblogg, eller om det er nettsida for en frivillig organisasjon, eller om det er for den bedriften hvor dere en eller annen gang får jobb. Den enkleste måten å se hva vi skal gå igjennom er selvfølgelig bare å se på planen. Velkommen, det er masse plasser der fremme for eksempel. Og der langt, der bak er det plass også. Ja, ja, ja. Så hva gjør vi i løpet av kurset? Ja, vi lager faktisk en hjemmeside, det er litt av poenget, det er derfor det ikke er eksamen. Vi lager en hjemmeside, og mye av de praktiske oppgavene handler om det, og så er det en del teorioppgaver som dere også må besvare. Ja. Så i det kurset her så liker vi å si at det er mappeevaluering. Det er de så glad i på helsefag. Det betyr at man samler sammen alt det man har gjort i løpet av et semester, og så hvis det er en ordentlig mappeevaluering, så får man noen karakterer, men her får dere bare bestått, ikke bestått. Men det betyr at alt det dere gjør i løpet av semesteret teller. Og nå kommer den første advarselen, for det er noen av dere som kommer til å synes at det her er alt for slapt, alt for fritt og enkelt. Og det er at det kravet om å faktisk gjøre noe i den mappa, om å produsere noe, det er reelt. Så hvert år så er det cirka 5 stykk som ikke får bestått i det kurset her. Fordi at de gambler på at jeg er snill. Og det er ikke en surpump. Så jeg er seriøst. Prøv å bruke litt tid på det kurset her. Da blir det himla mye mer gøy også. Ja, vi skal lære om teknologi.
Vi skal ikke lære mye, men dere skal ha sett HTML, som altså er det som man faktisk da lager innholdet med. Det som beskriver teksten, og som gjør at du setter inn bilder. Og så skal dere lære litt om CSS, eller det som noen kaller stilark på norsk, som man gjør hvordan det ser ut. Vi skal ikke være eksperter på det, for vi bruker jo et verktøy som heter Drupal, eller kanskje dere bruker WordPress senere i livet, som skjuler mesteparten av det der for dere, men poenget er at dere skal vite litt om det. Akkurat sånn som dere lærer grunnleggende matematikk, det må dere kunne for å ha forståelse, men det er ikke sikkert at så veldig mange av dere skal sitte og løse diff-ligninger resten av livet, ikke sant? Men vi skal kunne det, akkurat som å skrive litt norsk. Litt mer håndfast og enkelt å forstå er at vi skal lære å skrive for nettet, og det er himla nyttig, uansett. Så det er jeg glad i at vi bruker litt tid på. Men vi skal ikke programmere. Ikke sant? Det er jo derfor dere er velkomne økonomi, logistikk, sports, hva noe som er her av ikke-IT-studenter. Og ja, det er rett og slett for at det blir et immer stort tema hvis vi skulle ta for oss programmering for hele, en hel nettside. Og det som er litt dumt, og som vi burde gjort, det er at vi ikke produserer noe multimedia. Og det er jo, altså vi produserer ikke noe film, men dere kan gjøre det hvis dere vil. Og jeg har et par ganger når jeg holdt kurs her, vist at dere kan gjøre alt dere trenger med mobiltelefonen. Dere kan ta opp med den, laste det opp på YouTube for eksempel, redigere det der, og plutselig så har dere lagd film. Og det funker faktisk overraskende bra. Ikke så veldig bra når det er mørkt ute, men bortsett fra det, så kan dere faktisk lage ganske mye film selv med enkle midler. Nå vet jeg da at noen av dere har sikkert GoPro-kamera og har filmet dere selv ned 1000 og alt det her, men det går an å gjøre mobilen nå og ta det steget. Men i det kurset her så er det ikke noe krav om at vi produserer. Vi skal bare forbruke film og bruke det på nettstedet vårt. Film som andre har produsert. Så her har vi en liste med tema. Dette minner vel, jeg regner med at det der er omtrent lista over ting vi skal prate om, hvis dere sjekker ut planen. Og det er ikke noe veldig overraskende her. Av de tingene vi ikke har pratet om, så har jeg ikke sagt noe om informasjonsarkitektur. Det er rett og slett hvordan du strukturerer informasjonen din. På datamaskinen din, så pleier, i hvert fall av og til, så pleier vi å lage litt mapper og sånn, en mappe for de forskjellige kursene vi tar, eller et eller annet. Eller noen av dere putter alle filene i en mappe og ferdig med det. Poenget er at man skal gjøre et valg. Og det handler litt i informasjonsarkitektur om. Søkemotoroptimalisering. SEO, som det heter på engelsk. Hele målet da er at vi skal komme så høyt opp på resultatsiden til Google som vi kan. Og der er det et, ikke triks, men metoder vi kan bruke for å sikre at vi kommer litt høyere opp. Det er jo ikke noe vits å lage en nettside som ingen finner. Så det er et viktig, veldig, veldig viktig tema. Og det kan jeg faktisk en del om, så det er en mulighet til å lære litt. Ja, dere som kjenner meg vet at vi alltid må prate litt om sikkerhet når vi prater om data, så det må vi også gjøre. Lover har jeg lov til å prate om, og skriving for nettet, og så pleier jeg å si litt på et eller annet tidspunkt om trender på nettet. Hva er det som foregår der ute? Og jeg vet jo at dere får med dere mye av det. Dere er jo bruker av mange av de nye tingene som kommer. Men kanskje vi sammen kan ha litt moro der og diskutere hva som kommer. Det er mulig jeg ikke får tid til det. Det er litt sånn opp og ned hvor langt jeg kommer på det. Så kommer den biten rundt det rent praktiske. Det er forelesninger hver torsdag til tidspunktet her. Og selv om jeg prøver å teipe, så er det ikke så dumt å møte opp. Men jeg blir ikke lei meg. Men jeg synes at det er alltid koselig at dere er her. Så er det lab. Og når jeg sier lab, så betyr det egentlig bare hjelpeteamet. Det betyr at dere kan få hjelp til det praktiske. For det er alltid noe som går gærent. Det er det fine med data. Det er alltid et eller annet som går gærent. Hvis dere har vært programmerere, så vet dere at det er kommafeil, som er den vanligste feilen. Her er det alltid et eller annet annet. Eller kanskje dere har noe, kanskje dere har kommet lenger enn det jeg har kommet, og har lyst til å lære mer, eller i det hele tatt. Så de her timene der er viktige for å få godt utbytte av kurset. Og der er det sånn at dere kan være til stede på ingen av labbetimene. Hvis dere er knalldyktige og klarer å gjøre alt selv, så skal jeg ikke tvinge dere til å være der. Dere kan være til stede på en, det er vanligst. Eller begge to hvis dere har lyst.
Jeg har ett lite tips, og det at på torsdager, altså i dag, så det jeg som hjelpelærer, og på fredager så det Lars. Legg merke til at det bare én hjelpelærer hver gang. Det betyr at hvis alle sammen velger å gå på labben i dag, så får dere ikke så innmari mye hjelp. Så hvis noen av dere sjekker og finner ut at dere faktisk kan gå på fredager i stedet for, så det veldig lurt. Det som regel færre som går på fredager av en eller annen grunn, for det jo ikke sent på dagen engang. Og da betyr det at dere får mye, mye, mye mer hjelp. Så hvis jeg sier det her nok nå, så går alle på fredager, så kan jeg slappe av nå på torsdager, så gjør Lars alle jobben. Men poenget hvis dere i dag sitter nede i labben, og så blir dere litt frustrert, eller litt senere i kurset, for at jeg tross alt ikke klarer å hjelpe alle sammen samtidig med en gang, da prøver dere fredagen i stedet for. Ok? To muligheter. Trenger ikke bruke begge. Velg en av dem. Som sagt, det noen obligatoriske oppgaver. 6-8. Sist så var det 8, og jeg synes det funket greit. Vi må ha litt trøkk for å passe på at dere lager ting og holder på. Så må vi sjekke at dere faktisk får med dere litt av det vi prater om, siden det ikke eksamen. Så vi håper da at dere faktisk legger litt flid i de her oppgavene. Og så til slutt, sånn cirka 1. mai, eller av og til 10. mai hvis dere trenger litt ekstra tid, så gjør vi en totalvurdering av nettstedet, for det det som mappa di. Så det to krav her, bestått obligatoriske oppgaver, og så det da en evaluering av mappa som det samme som nettstedet. Og der på den siste biten av den mappevurderingen så det altså en håndfull som har gjort for lite vanligvis. Og det synes jeg kjedelig, for jeg vil at flest mulig studenter skal lykkes. Ja, nå har jeg maset nok, jeg bare vil at dere skal jobbe og ta også det kurset her alvorlig. Og så det noen som lurer på, ja, hvor mye må jeg jobbe da? Hvor mye må jeg produsere for å få godkjent? Og da kan man jo diskutere antall linjer, og dere vet, hvis du leverer en innlevering i et kurs, så det 1,5 linjeanstand, og fondstørrelse 12 punkt, så da skal det være 10 sider. Sånn kan vi ikke holde på nett. Men det jeg pleier å si er at dere skal produsere en sak, en nyhet, en innholdsbit i uka. Og da kommer selvfølgelig det neste spørsmålet med en gang. Jamen, er det 2 linjer eller 200 linjer? Ja, det bryr jeg meg ikke om, men dere skal lage noe skikkelig. Så da skjønner dere at hvis alle sakene er 2 linjer, så får dere ikke bestått. Dere skal lage noe bra. Det det som litt irriterende i kurset. Poenget er at dere skal lage noe dere stolt av. Etterpå, altså den nettsiden, den tar vi ikke ned med en gang. Den beholder dere så lenge dere studenter. Der kan dere jo vise frem. Se hva jeg har lagd. I tillegg til at jeg faktisk en utdannet økonom, så kan jeg det her. Det her kan jeg faktisk. Og det ble ganske bra. Det i hvert fall et argument for å bruke litt tid på det. Så denne uka her, den bruker vi til å komme i gang. Det betyr at det en mjuk og behagelig uke. Men den fryktelig viktig. For dere må jo lage en nettside om noe. Ok, det veldig vanskelig å lage en nettside om ingenting, selv om noen har gjort det også. Ja, og kom i mål. Vi bare skrev om masse forskjellig. Det jeg anbefaler at dere velger en organisasjon eller bedrift som dere har et forhold til. På et eller annet vis. Enten fordi at dere med i organisasjonen, eller fordi at dere kjenner noen som jobber i bedriften, eller fordi at dere vet om en bedrift som dere liker som har en dårlig nettside. Eller kanskje de har en god men du har lyst til å lage en annen. Det fungerer best, hvor det noe du har kjennskap til. Og det gjør som sagt ikke noe at de har en hjemmeside fra før. Det ikke sånn at vi skal begynne å konkurrere med eksisterende hjemmesider. Det litt for mange som da ender opp med å velge favorittfotballklubben sin. Ja, og det greit. Men det ikke så lett å skrive om det, alltid. Det blir fort at man kopierer nyhetene fra de engelske fansidene, og så blir det liksom med det. Så bruk litt tid på å tenke på hva dere skal skrive om. For litt av poenget at dere må sannsynligvis lage en nettside som har noe mer enn nyheter. For eksempel hvis du skulle lage deg hjemmeside for treff da, der ungene mine går, for
gutter 2004, eller hva noe de heter. Så ville jeg selvfølgelig hatt nyheter fra de siste kampene, og bilder og alt det der, men det hadde vært veldig naturlig å ha et medlemsregister, ikke sant? Kanskje som de kan vedlikeholde selv. Jeg ville kanskje hatt en kampoversikt, som en kalender. Og så ville jeg kanskje hatt en oversikt over oppmenn eller dugnadsaktivitet eller et eller annet. Ser at det er ganske mange forskjellige ting for gutter 2004 i treff. Det er litt av poenget. Prøv å finne noe hvor dere kan gjøre noe mer enn å bare skrive nyheter. Hvis ikke så blir det her immer kjedelig. Dere skal lage noe som er nyttig, og som kan bli litt avansert. Og det som det er at Drupal kan hjelpe oss med å lage mange av de tingene her. For eksempel er Drupal veldig god på å lage lister. Og alle de tingene jeg nevnte nå er lister. Medlemslister, kampoversikter, styre, dugnadsaktivitet. Alt det er rett og slett opplistinger, så med litt grann god bruk av Drupal, så kan vi lage alt det der, og det vedlikeholder seg automatisk. Så hver gang du legger til et medlem, så dupper det opp i lista automatisk, uten at du kan noe kode noe som helst, og så videre, og så videre. Ok, så ja, det der er viktig. Dere har en uke på dere. Det skal, ja, det står i obligen, dere skal få lese teksten etterpå hvis dere ikke har lest den allerede. Men jeg vil vite hva dere har valgt. Av og til så veileder jeg noen til å velge noe annet. Det jeg tenkte å gjøre i år da, jeg vet ikke om jeg får det til, men det er at de som velger like ting da, de som velger en sportsklubb, eller de som velger en lokal produsent av et eller annet som vil ha en nettbutikk for eksempel, at de vet om hverandre sånn at de kan samarbeide og være litt kreative sammen. For det er vanskelig å lage en nettside. Det er faktisk det, å komme på hva som skal være det. Så etter hvert da, som dere har gitt meg informasjon om hva dere holder på med, så skal jeg prøve da, å lage en forslag til grupper, hva dere gjør med de gruppene. Dere kan velge å gjøre ingenting, eller dere kan velge å snakkes på Facebook, eller dere kan møtes før labbetimen eller etter. Men ha noen å diskutere med, så dere faktisk lager noe bra. Så det skal vi prøve. Vi skal lære å bruke et verktøy, som heter FileZilla. Det skal jeg vise etterpå. Jeg skal til og med vise hvor dere laster det ned fra, sånn så dere finner det med en gang. Og det er rett og slett et verktøy til å overføre filer med. Og det trenger vi fordi at, det kommer vi tilbake til senere, men hjemmesiden deres ligger på en server, en datamaskin. Egentlig så står den i kjelleren da, men en datamaskin som er i et annet rom enn det du sitter i. Og alt det du gjør, i hvert fall i begynnelsen, det gjør du lokalt på din PC. Og for at det skal vises på hjemmesiden din, så laster du det opp. Akkurat sånn som på Facebook, når dere skal laste opp eller vise et bilde der, så laster dere det opp. Men i stedet for, altså Facebook brer ikke dere om å bruke FileZilla, for at ingen vet hva det er. Og i uke 3 i det kurset her, så har dere nesten glemt at vi har snakket om FileZilla dere også. Men i begynnelsen så skal dere kunne det, vite om det som nå står som SFTP der, hva det der greiene er. Og det må dere kunne hvis dere skal gjøre det her på egenhånd en eller annen gang. Så, ja, det er jo et IT-kurs da, så jeg vil jo at dere skal prøve noe nytt, for dere som ikke, ja, det er noen som har sikkert prøvd det før, men dere skal ha en sånn nyhetsstrømleser, altså en RSS-leser. Noen har prøvd det før, og mange har ikke gjort det. Hvis dere nekter å gjøre det, og det står dere jo fritt til, så er det da integrasjon for det her i Fronter, så dere på deres egen side i Fronter kan legge til en sånn strøm, sånn at alle nyhetene fra den strømmen kommer. Poenget med en sånn her nyhetsstrøm er selvfølgelig at alle nyheter fra et nettsted skal komme til deg, i stedet for at du skal behøve å besøke deg. Så de som da er veldig opptatt av sportsnyheter, i stedet for å gå til Dagblad, Aftenposten, VG og RB-nett, flere ganger daglig for å få med deg de siste nyhetene, så abonnerer du på nyhetsstrømmen med sportsnyheter fra de fire stedene, så kommer de automatisk til deg hele tiden. Hver gang VG publiserer en ny nyhet, bang, så kommer den til deg. Og det betyr at dere kan lese himla mye mer, utrolig mye mer effektivt. Så det her burde alle kunne. Så jeg vil at dere skal prøve det, men jeg kommer ikke til å tvinge dere til å gjøre det. Ja. Og de tre tingene der, det er egentlig første obligatoriske oppgave.
Så da skal vi bare se fort på den, og så skal jeg bare gjøre de praktiske tingene, ok? Så her står det litt tekst. Og på deres maskin så blir det litt lettere å lese, men den her har litt... Vi får gjøre litt sånn her da. Ja, den oppgaven tester om du behersker SFTP, og om du mener alvor med å være med i kurset her. For som dere... Jeg har telt dere nå, dere er ca. 30, og det er 50 som har meldt seg opp. Det betyr at jeg må gjøre en filtrering, for det er ikke gratis for meg å la dere ta det kurset her, for jeg må drive og sette opp databaser og hjemmesider og styre litt. Før dere kan sette i gang. Jeg har fått litt database. Så derfor så, det første punktet, det er veldig enkelt. Dere skal sende en e-post til meg. Og det ordet e-post er en lenke, så hvis dere klikker på den, og datamaskinen de er riktig konfigurert, så vil den starte e-postprogrammet med et riktig emnefelt. Hvis ikke, så er det bare å høyreklikke og kopiere e-postadressa. Men send meg en e-post i alle fall, og si at dere trenger en database i kurset. Det er det første punktet, og da vet jeg at dere faktisk har lyst til å være med i kurset. Da vil dere få et svar på student-e-posten deres innen neste onsdag. Sannsynligvis før, men det er litt avhengig av hvor mye tid jeg har til å gjøre det her. Men i hvert fall innen neste forelesning så skal dere ha databasen tilgjengelig. Og det der er da veldig viktig, for uten den databasen så får dere ikke gjort noe som helst. Databasen er rett og slett et dynamisk system hvor alle informasjonen som dere produserer blir lagret på det nettstedet som dere skal lagre. Så send meg den e-posten, gjerne gjør det i dag før dere glemmer den. Og så anbefaler jeg at dere faktisk prøver en sånn nyhetsstrømleser. Ikke bare... Av og til så virker dere som dere er 50 år gamle, for dere ønsker ikke å prøve noe nytt. Men det skal dere gjøre. Dere skal prøve det, og da... Før så var svaret alltid Google Reader, men nå må dere, hvis dere ikke har lyst til å prøve noe veldig spesielt, så tar dere bare den som heter Feedly. Det fine med den er at den er på nett, så dere trenger ikke installere noen programvare og sånne ting. Og det er vel sannsynligvis den beste nå. Og ja, kanskje jeg får tid til å vise den nå etterpå. Og så skal vi gjøre én ting med hjemmesiden vår. Vi skal laste opp ett dokument der, så vi på en måte har lagd en ting på hjemmesiden vår allerede denne uka her. Det er jo ikke sånn vi skal gjøre det resten av kurset, for jeg har jo sagt at vi skal bruke Drupal, men vi skal laste opp et eller annet. Et bilde, eller en tekstfil, eller et eller annet. Opp på hjemmesiden, det er sånn som det vises. Og alle sammen har faktisk en hjemmeside. Noen av dere er klar over det. Så den lenka der, den virker for alle sammen. Hvis jeg klikker på den, så ser dere kanskje i adressefeltet at det står home-himolde.no/, og så den tilde. Det er det vanskeligste kurset å få frem den tilden. Men dere kan få tre prøve å finne ut selv. Og så står det ditt studentnummer. Og da skjønner dere at du bytter ut ditt studentnummer med ditt studentnummer. Hvis du gjør det, så kommer hjemmesiden din opp. Det skal jeg vise om 2 minutter. Men poenget at det der, det er allerede på plass. Dere kunne ha brukt det så lenge dere har vært studenter her. Hva skal dere levere? I fronter selvfølgelig, for jeg må jo klare å telle dere, så alt skal leveres der. Det skal være et tekstdokument, kommer tilbake til det også, hvor det er svar på 4 spørsmål. Hvilken sånn RSS-feed-leser du valgte? Om du var så tøff at du prøvde Feedly, eller om du var så feig at du brukte fronter, eller om du gjorde noe helt annet og overrasket meg, det er også lov. Det er helt supert. Uansett hvilken du valgte, så skal du jo legge inn feeden til denne bloggen, og feeden til noe annet. Om det nå er RBNet, eller VG, eller NASA, eller en interiørblogg, eller hva noe dere leser. Jeg vil bare vite at dere har lagt inn noe. Og så vil jeg ha adressen til det dokumentet dere lastet opp. Det blir klart om et lite øyeblikk hva jeg mener med det. Og det samme adressen til en mappe som du opprettet. De to tingene skal jeg nå gjøre. Og denne tekstfilen, den skal lastes opp i fronter innen den fristen som er da onsdagen, cirka en uke. 23. klokka 16. Den der fristen og innleveringsmappen og sånn, den er jo i fronter, helt vanlig. Så det her er på en måte
være til hjelp for dere. Så hvis vi går til fronter, nå går vi på innlevering. Ja, jeg kunne aktivert studentvisning, så hadde dere sluppet å se alle de skjulte mappene, men i alle fall nederst her, så er obligatorisk oppgave 1. Og der står tidsfrister, og hvis du har lyst til å lese oppgaveteksten en gang til, så er det en lenke til den der og sånne ting. Så nok en gang, de her tingene er tilgjengelig mesteparten via fronter også, så det er ikke noe unnskyldning for å ikke få det med seg. Ok, en ting. Hva er en tekstfil? Det er en fil som slutter på punktum tekst. Og hvorfor er jeg en sånn særing som vil ha det? Jo, fordi at når jeg får levert en tekstfil i fronter, så trenger ikke jeg å starte opp Word eller noe som helst annet for å se på den fila. Det sparer meg faktisk, litt avhengig av humøret på laptopen, men det sparer meg 10 sekunder per oppgave jeg retter. Og det er utrolig kjedelig å sitte og vente på Word. Og for å skrive de 4 linjene der, trenger du ikke monstre Word. Men det som er fint, hvis dere bruker Word, eller hva nå dere hen bruker, så kan dere velge Save As, og så velger dere Plain Text. Altså den som, hvor det står TXT. Og da får dere en ren tekstfil. Den laster dere opp. Og jeg krever det her, for det sparer meg så mye tid. Så jeg godtar ikke noe annet. Word-filer og sånne ting, det er ikke bestått. Dere får selvfølgelig en ny sjanse, men jeg retter det ikke. Det tar meg mer tid. Og dere er 50 stykk, vanligvis er vi 80. Så det der orker jeg ikke. Så det står en tekstfil, TXT skal det slutte på. Og hvis man har lyst til å teste om det er det, så kan man prøve å åpne filen i en notepad. Og hvis den da vises, så er alt sammen i orden. Ok? Gjerne spør meg. Ok? Og det her går fint på Mac også. Der også kan man lagre som tekstfiler. Det går helt fint. Ikke RTF, men TXT. Da er det noen spørsmål før jeg viser Filezilla og sånne ting. Da gjør vi det. Det første er å finne Filezilla, som er et program. Ok, da googler vi etter Filezilla. Og vi var jo da så heldige at det var treff nummer 1. Hvis vi velger treff nummer 2, så får vi komme rett til nedlasting. Og her ser du at siden den vet at jeg er på Windows, så foreslår den Windows. Hvis det er noen som kommer hit med en Mac, så vil den foreslå en Mac-fil sannsynligvis. Hvis ikke, så ser dere at det er Show Additional Download Options. Så finner dere det dere trenger. Det eneste som er viktig her, det er at dere ikke tar server-nedlastinga. For det er noe helt annet. Det er en FTP-tjener, og det skal vi ikke ha. Grunnen til at noen går feil er at de av og til går på hovedsida til Filezilla. Og så kommer de hit, og så ser de den her klient og server, og så tar de sånn, så lukker de øynene, så flipper de ikonen, og så krone, og så velger de bare en av dem uten å tenke seg om. Ellers så er det jo det at man ikke vet hva en klient og en tjener er. Men det er i hvert fall klienten dere skal ta. Og den er det bare å installere som vanlig. Et helt vanlig program. Men det enkleste er bare å gå på download der. Etter at jeg har installert den, så får dere opp noe sånn som det her. Og Filezilla er veldig uvant, fordi at den opererer med to ting. På venstre siden så står det lokalt sted, og det er din datamaskin. På høyre siden så står det server, og akkurat nå er det tomt. Så det skal vi legge til nå. Så for å slippe å fylle inn alle informasjonen hver eneste gang, så lønner det seg å bruke denne server management her oppe. Site manager står det. Hvis du klikker på den, så ser du at jeg har en hel haug med sider fra før. Men dere kan klikke ny. Da kaller jeg den bare test. Og så er det da å fylle inn. Og det her har jeg vist på den hjelpefilmen, så jeg kan gjøre det i full fart. Serveren vi bruker heter homeimolde.no. Dere trenger ikke fylle inn port, men dere må velge SFTP.
Og innloggingstype er normal. Og brukeren, studentnummeret ditt. 12 bla bla bla, eller 11 bla bla bla, eller 13 bla bla bla. Og passordet, det er feidepassordet. Eller fronterpassordet, eller, altså det passordet som dere bruker her på høyskolen. Det er det samme passordet her også. Den innloggingen her er ekstremt sikker. Altså S-en står for secure. Hvis dere har lyst til å være veldig, veldig paranoid, så fyller dere bare inn brukernavnet og la passord stå åpent. For da spør den etter passord hver gang du logger inn. Så blir ikke passordet lagret på din maskin. Det kan dere velge hvor paranoide dere er. Men det er ikke så farlig. I alle fall brukernavnet er studentnummeret ditt. Nå har jeg allerede opprettet en sånn en for min teststudent. Skal vi se, avbryt på den der. Så her har vi min teststudent. Han heter IB-101. Og passordet får dere ikke vite. Men jeg tenkte nå skal jeg bare koble til med han. Så dere kan enten bare trykke enter eller klikke på koble til. Da ser du at bildet endrer seg litt. Venstre sida, den er fortsatt den samme, for det er jo din datamaskin. Og på høyre sida så ser du at det har kommet en mappe hvor den brukeren jeg hører til. Hvis du dobbeltklikker på den mappa, så folder den seg ut. Og nå tror jeg skal gjøre sånn. Så er det at for dere, jeg hadde litt liten plass, så dere så ikke den her, men det er enda mer godbiter her, for det er på en måte fire vinduer. Og det nederste vinduet på hver side, det er innholdet i den mappa du står i. Og hvis dere synes dette er veldig forvirrende, så kan dere velge å slå av det vinduet over. Kanskje vi skal bare gjøre vise. Tror det er på visning. Nei, da har vi ikke sett. Der. Og fjerne der. Hvis dere foretrekker den visningen, hvor det er sånn vanlig at dere klikker på de to punktene for å gå opp, og klikker på en mappe for å gå inn i mappa, så er det helt greit for meg. Men standardvisningen til Falsilla er også at man har alle de fire vinduene som regel forvirrer alt for mange av dere. Så uansett, nå har jeg gått inn i den hjemmeområdet da, til IB101, og da ser dere at i vinduet under så dukker det opp noen filer. Det er en mappe som heter mail, den er kanskje der, og så kommer det viktige. Det må være en mappe som heter HTML. HTML med små bokstaver, den mappen må dere opprette. Hvis den ikke er der. For mange av dere så er den kanskje der. Og dere så hos meg, så var den ikke der. Så da vet dere at hvis dere ikke finner noe ting, så er det alltid høyreklikket. Så vi høyreklikker her også. Ny mappe. HTML med små bokstaver. Og da dukket den opp der. Så går vi inn igjen. Det der, det som er i den mappa der, som nå er helt tom, det er det som vises på hjemmesiden din. Så nå skal jeg gå på hjemmesiden til han her. Han studenten, han er litt spesiell. Han har ikke et vanlig studentnummer. Hans studentnummer er altså IB-101. Ja. Jeg tenkte, jeg kan late som at jeg hadde glemt adressa til hjemmesiden min. Og da vet jeg at jeg kan gå til den obliggen. Beklager, der, oblig 1. Og så står det, last opp et dokument på hjemmesiden din. Ok, jeg klikker der. Ah, men hvis jeg bytter ut ditt studentnummer. Er det noen som ser forskjellen her? Det er ikke så stor forskjell. Første gang så sto det not found, og dere kan jo engelsk, og dere vet at det betyr at det ikke finnes. Og når jeg skrev inn studentnummeret mitt der oppe, så sto det at jeg ikke hadde tilgang. Så det er en liten forskjell. Tydeligvis er det et eller annet som nå plutselig blir funnet. Og nå er vi klar til å laste opp vårt første dokument på hjemmesiden. Ja, hva skal vi ta da?
Vi tar den. Det vinduet som er til venstre der, som jeg er på nå, det er altså filer som er på min datamaskin. Hvis jeg høyreklikker eller dobbeltklikker på den, så blir den lastet opp. Så, ta-ta. Nå har jeg den fila på hjemmesiden min. Hvis jeg går tilbake der, nei, ingen forskjell. Ja, det var litt dumt. Det er fordi at vi må fortelle serveren hvilken fil vi vil se. Så hva heter den der fila vi lastet opp? Den heter noe forferdelig langt, men heldigvis så kan jeg bruke F2 til å få lov til å endre navnet, så kopierer jeg navnet, og så går jeg tilbake og dytter det inn der oppe. Og det her er en skjermdump fra Aftenposten, men legg merke til nå at den ligger inne på hjemmesiden min, altså home bla bla bla, tilde IB101, og så navnet på den filen. På grunn av skjermoppløsningen så ser dere ikke hele adressen. Det er det dere skal gjøre. Og hvorfor gidder vi å bruke tid på det her? Og det er for at dere skal skjønne hvordan det henger sammen. At dere har filer på din egen maskin. Og så er det det som er en server, det er en annen datamaskin et annet sted. Det som skal vises der, det må dere laste opp dit. Og den gammeldagse måten å gjøre det på, var med FTP. Og sammen når dere skal starte med WordPress eller hva det er, så starter dere ofte på den måten her at dere laster opp med FTP. Og så glemmer dere alt om FTP etter det. Men det er i hvert fall poenget at dere skal vite der hvordan det fungerer. Da skal jeg prøve en ting til. Nå var jeg jo veldig, veldig fornøyd her med at jeg klarte å laste opp en fil og fikk vist den. Og så skal jeg lage en mappe til inni denne HTML-mappa. Min mappe. Den er der. Det er ikke noe gærent med den. Så skriver jeg min mappe her oppe. Og så kommer jeg dit igjen. Og det her skal vi diskutere neste gang, og det her skal dere teste selv. Så kanskje noen klarer å finne ut hva som foregår. Eller kanskje ingen klarer å finne ut. Nå har jeg på en måte gjort hele overliggen. Så vanskelig var det. Men jeg vil veldig gjerne at dere gjør det selv. For poenget er at dere må kunne bruke Filezilla for å klare å fullføre kurset. Så selv om det her er banalt, så må dere gjøre det. En siste liten ting, det er at dere kan gjøre det her kurset på hvilken som helst datamaskin. Dere kan gjøre det på laptopen dere har selv. Da må dere installere Filezilla. Hvis dere gjør det på datamaskinen nede i labben, så er Filezilla allerede installert. Hvis dere gjør det på mamma og pappa sin maskin, så må dere sikkert installere Filezilla. Hvis dere reiser til Bali og jobber derfra, så går det også fint. Poenget er at alt vi gjør, det gjør vi på serveren. Så vi behøver ikke være i Molde for dette kurset. Dessverre så har dere kanskje noen andre kurs som gjør at dere ikke kan reise til Bali. Ja. Ja, det var egentlig det.